Ja hallo, der Jesus war noch berichten, ja. Er macht Prinz und King in Norge, ja. Und der Jagd nun da, ja. Macht die Wahl noch. Fandigste. Weiß gar nicht, natürlich. Sonst nichts haben wir wohl. Jetzt war mehr Herzin. Die Frau Bühnisse zählen zurück. So der Bastel, der kann ja der Aussatze für Jesus. Und da den Zielflug da haben. Stuhle på Jesus Kristus. Så har jeg jeg kunne vært i både frontkollisjoner og litt annet. Men Satan fikk ikke fullføren sin ondskap. For Jesus han passer på oss. Han sitter sine engler rundt oss og beskytter oss når vi stoler på ham og tror på ham. Takk og priser Jesus og dyp av mitt hjerte. Så nå det en ny dag med nye blanke ark og fargestifter til. Nu kan vi gå på Guds ord. Han sier at det som vi nær han, så holder han seg nær til oss. Så enkelt det. Så, ja, bare stol på Jesus. Men det er klart at du kan ikke bare gå og gjøre som du vil, og så ja, bare stole på Jesus. Nei, ikke det det betyr. Det betyr at vi tar frem det beste i oss selv. Og når det ikke stenker til, så er det Jesus som gjør resten. Halleluja. Så da slipper vi Jesus til i vår liv. Og jo mer vi slipper han til i vår liv, jo mer vil vi få. Av Jesus Kristus, av lykke og fremgang, og hjelp i rett tid. Halleluja, takk og lov. Kjære venner, vi kan stole på Jesus, virkelig. Hans ord slår ikke feil. Han den samme i går, i dag, til hele tid. Den samme. Han med heldigvis. Og vi ser at vi seirer i hans navn. Så det mitt budskap i dag. Vi seirer i Jesu navn. Når vi stoler på ham. Og går på hans ord. Da Jesus med hele tiden. Amen. Ha en god dag alle sammen. Om Herren vil signe dere og bevare dere. Og husk på å be Fader vår. Fader vår, du som i himmelen, herlig vår ditt navn, kom ditt rike til din linje, som himmelen så på jorden. Gi oss i dag vårt daglig brød, og forlate oss vår synd, slik vi å forlate vår synd. Og led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket er ditt, og makten og æren i all evighet. Amen. Velsign oss Gud Fader, velsign oss Gud Sønn, velsign oss Gud den Hellige Ånd, i Jesu Kristi navn. Amen. Fred være med deg, Ånd. Amen.